Da vi kommet frem til kveldens musikalske avslutning. Den det familien Antonsen med følge som står for. Antonsens slekta ruver jo I norsk storbandbransje, og nå de klare med et nytt prosjekt. Der har de med seg en masse samarbeidspartnere. Blant dem Øyvind Vinni Sauvik, mest kjent som frontfigur I hiphopbandet Paperboys. Nå skal vi se, hva får vi når vi tar Vinni sammen med Antonsen storband? Her og nå det klart. Mr.JPA, vær så god! Just try to see the feel of our wife. Maybe yesterday's dope. Celebrate it with the rest of your folks.